Kompetansebegrepet og KRLE, og religion og etikk for den saks skyld. Så vi skal snakke litt om det nye kompetansebegrepet, sånn som vi egentlig gjorde ved begynnelsen av året og av semesteret. Jeg håper det har vært en del diskusjon av det de siste ukene, fordi det er ganske sentralt for fagfornyelsen som helhet. Hvis du snakker om fagfornyelsen uten å snakke om kompetansebegrepet, så får du bare en brøkdel av fortellingen. Så jeg skal sette den litt i internasjonal kontekst og si et par ting om hvordan den skal forholde seg til religionsfagene. Ok, den første versjonen av kompetansebegrepet er kjent fra internasjonal forskning. Internasjonal forskning ofte snakker om det på denne måten, nesten som en ny skriving av Blooms taksonomi, der vi har informasjon og ferdigheter fortsatt som kjent. Og jeg har lagt veldig vekt på det i min undervisning, så jeg håper det skillet er kjent. Og så overfør, transfer på toppen. Det vil si at elevene ikke bare er i stand til å løse oppgaver i klasserommet, men å tolke verden på en slik måte at de vet at de har behov for de samme ferdighetene. Det vil si de berømmelige oppgavene, ikke bare om 5 ganger 3, men å sette eleven i en situasjon der de må telle til 5, telle til 3 og gange de sammen. Så i stedet for å gi det på papir, gi elevene 3 hauger av mynter, for eksempel, og der det er 5 hver, og spørre hvordan de skal regne det uten at de skal telle 1-2-3. Så det er den overføroppgave, og det er klart det har noen prinsipper i religion også. Det vil si at det hjelper ikke at, og det er noe som har frustrert meg med lærebøkene veldig ofte, at de gir oss et eksempel på kunstundervisning, men ikke nødvendigvis, eleven vet ikke nødvendigvis hva de skal gjøre med fremtidig kunst, altså en kunst som de møter i fremtiden. Så det er ikke bare at de skal, og da er det egentlig veldig mye bare informasjon som lærebøkene gir oss, men det handler ikke bare om å lære seg en tolkningsramme for den kunst som vi finner i læreboka, men at eleven skal kunne gå til et hellig rom, identifisere religiøs kunst og si noe fornuftig om det. Så det er den der overfør. Og vi ser den, det er som sagt kjent i internasjonale artikler, og vi ser da i den der kompetansebeskrivelsen som vi har fra overordnet del punkt 2.2, som sier at kompetanse er å finne, er å kunne tilegne seg og anvende kunnskaper og ferdigheter, her har vi de første to, til å mestre utfordringer og løse oppgaver i kjente og ukjente sammenhenger og situasjoner. Der har vi den der overfør-delen. Og kompetansen i bare forståelse og evne til refleksjon og kritisk tenkning. Så det er den versjonen av den øverste delen som vi egentlig alltid har hatt før, som er refleksjon og kritisk tenkning og generell kompetanse og holdninger, som også går på toppen der. Så det var den første skikkere kompetansebegrepet med den avgjørende overfør-delen. Den andre delen av kompetansebegrepet som vi trenger å vite noe om, det er den skikkere og bredere kompetansebegrepet. Skolen har fått en kritikk av at det ser ut noen ganger til at den bare forbereder folk til universitetet, og det er fordi den konsentrerer seg bare på teknisk-akademiske fag, det vil si lesing og regning, alle disse grunnleggende ferdighetene, ikke sant? Men en rundet og dannet elev skal, og det som, en som er klar for arbeidsmarkedet, og ikke bare universitet og høyskole, kan gjøre mye mer enn bare å lese pensum og analysere og diskutere og drøfte. De skal kunne utforske og skape, og da snakker vi om utforsking og skaping av ting som ikke bare handler om en oppgave, en Imrad-artikkel, et kåseri. Det handler om å utforske verden sånn som den møter oss i alle sammenhenger. Og kompetanse i å kommunisere og samhandle og delta, poenget er at sosial kompetanse skal være en stor og viktig del av det som skjer i klasserommet.
Men de to øverste, igjen så har vi ikke bare den fagspesifikke kompetanse, det som er beskrevet i læreplanene, men kompetansen i å lære, og dette er også noe nytt. Det er overraskende få samtaler i skolen der vi spør hva er det som kjennetegner den gode eleven. Elevene skal være i skoleverket i 12-13 år kanskje. Og da er det et poeng at de skal være gode til å være elever, fordi det er tross alt det de driver med. Så man skal reflektere over læringsstiler, og i stor grad så må vi overrekke det som vi lærer på PPU til elevene, fordi de skal være gode pedagoger nettopp for å veilede seg selv til å føre sin egen utdanning. Hvordan er religion relatert til dette? På den ene siden så er religion gjenstand for dette kompetansebegrepet, det vil si informasjon om religion, ferdigheter som er relevante for religionsfagene og etikk ikke minst, og overføring, så det, at elevene skal kunne møte religion i hverdagen eller etikk i hverdagen og vite hvordan de skal løse utfordringene som reiser seg i den sfæren. Religion er på mange måter et områdestudie, og da er det det religiøse området som vi snakker om når vi skal diskutere hva er det elevene skal mestre. Men i tillegg så har vi denne her, elevene skal ha den religiøs fagspesifikke kompetanse. Og resten av det er egentlig, spiller ingen rolle hvilket fag det er. I utgangspunktet så høres det ut som det er i konteksten av en korrelerende religion-etikk. Time, at elevene skal kunne lære seg å samhandle og delta med hverandre og utforske og skape og så videre og så videre. Men det er et annet nivå som har blitt reist av en gruppe rundt Larkin og noen andre forskere som er basert i Exeter i England, og det er metakognisjon, det vil si refleksjon om hva vi driver med når vi er på skole. Og de sier at alle fagene skal mates inn i denne her metakognitive oppgaven. Det vil si, når jeg sier disse samtalene om hva er det som kjennetegner en god elev, og når vi snakker om etikk i klasserommet og sosiale relasjoner og kompetanse i å utforske oss og skape nysgjerrighet om verden, alle disse tingene er pedagogiske, og jeg har snakket om PPU som en naturlig fag til å mate inn i disse affærene. Men det er også mulig å se at religionsfagene, og i og for seg alle fagene, har noe verdifullt å bidra til disse samtalene. Det vil si at religionene og filosofi og etikk har noen bidrag til læren om læring. Det finnes noen religionsspesifikke pedagogikker, for eksempel. Det finnes noen religionsspesifikke bidrag til en samtale om samhandling og sosiale relasjoner. Det finnes religiøse holdninger til læring og utforsking og skaping. Og akkurat sånn som vi også lærer om alle disse tingene når vi leser litteratur, eller når vi leser og oppdager og opplever strukturer i biosfæren og strukturer i egen hjerne, det vil si at naturfag har også naturlige bidrag til samtalen om å lære om samhandling av sosiale relasjoner og utforsking av skaping. Så har også religion det. Og jeg sier ikke nødvendigvis det jeg snakker om religionene, det er ikke bare religionene, men jeg synes det er naturlig å si at religionene og filosofene og de etiske teoriene og teoretikerne som vi studerer har noen bidrag her. Så kompetanse handler om har dermed religion som sitt objekt, men det kan også si at religion bidrar til subjektet, den som skal ha den kompetansen i tillegg til hva de skal ha en kompetanse om. Og det er et interessant utvikling, interessant forslag. De siste årene så har man snakket veldig mye om disse preposisjonene, utdanning om og av og til religion, og i den engelske sfæren har vi snakket om religious education, eller religions education. Og nå må vi nesten si at ja, det er helt riktig at religions education er en del av religionsfagene. Men hvis det er slik at vi lærer metakognisjon og lærer å lære og så videre og så videre, av religionene også, så og hvis vi aksepterer det som et trekk,
Så må vi da si at religionene, ved siden av litteratur og matematikk og naturfag, faktisk bidrar til religious education. De bidrar til å bestemme hva slags utdanning vi faktisk tilbyr.